Yeah.
vi er ikke noe bestemt inn i Vatlon. Vi lærte enn så gjerne diktere radisten, og vi arbeider vi for jøvnen og lave tempo. Vi er ikke aggressiv nok. Så om det at at hatt en vojen sjokken, et eller annet til en så gjerne vår som skal over til, at her må tog en vise, men jeg trykker vi kunne akkurat rett. I had good feelings because, you know, 7 goals and plenty very good movements happened on the pitch, and I guess 2 very well organized team played, and today we were the luckiest and maybe we were the better team, but it doesn't matter. You know, the most important thing, we had this 3 points and